and shout and let it all out and scream and shout and let it out. Whoa! Styrende. Wait a second, I'm losing fucking virginity. Nei, jeg bare mister faen meg mye liv. Jeg er blitt så... What's happening? Marit, har vi nu? Hæ? Har vi nu, da kan vi recorde i råfrø uten å høre noen fugler. Hører du fugler, du da? Og så har jeg en dør også. Altså, ikke ha et vindu helt sånn. Oi, satanistiske bil. Fy faen. Skal jeg låse? Ja, lås døra. Meget Marit, du er oppegående styr. I'm an angel. Yes, you are. Yes. Det så du. Don't my you angel. forget something. Yes, what? Oi, kjaft! Sånn greier meg for å slå! Nei, ikke sånn! Look at this! Herregud! Herregud! Max! Still. Hør nå. Fy faen! Hvor lenge dere? Ja, men hold nå. Horungene bånd. Oi! Ja, det var faen meg den zombie-gangen der også. Dere skal faen meg få se dette her. Å, fy Jeg faen. kommer til å se det når jeg tar Ja, redigeringen. akkurat. Then you understand why I scream like a... Little girl. Whore. Yes, like a whore that get butt raped. How would you know? You ever paid one? Yes. I has. Ja, jeg tviler ikke. They come from around the corner. Å, satan. Jeg er sånn jævlig redd nå at det ikke er en sånn zombie, jeg nå. Hvor er faen det låret av det? Where did that put that shit? Up your shite, In my vagina. Hæ? You has vagina? What? Vagina unbox. Oh my god! Hva er det? This fucking Gustav. tree Vet is du hva the som er- never-ending Gustav, story. Shut your inner hole! What? Why didn't it come? Det jeg tror jeg først og fremst mer enn noe... Kom ut, oi, That burp. I like that one. Nigga. I blame you too. Gå bort! Gå bort! Or I will shoot you. Oh. Whoa, time out. I was kidding. Especially horses. Oh, faen, satan. As long as it's funny. Gå vekk, nei, men. You should just rape the fucking zombies, you little bitch. It's not the zombie this time, it was a skeleton. Hva skulle du vite? Nede med disse hestene. Hæ? Nede med disse hestene. Hestene? Gud Marit sin jævla hestefetish-fanskaps bondage institute. Jeg skal nå flytte hestene ut derifra nå inn i stallen. Ja, men så hva skal jeg skal ha jeg ut av den sauer. driten her da? Sauer! Hallo? Ja. Enten det eller kyllinger. You has made the German very angry. How? I will build a bomb right now. Okay. No. Okay, Max. Once a day it gets opened. Max, you little dildo pup. You see where I'm going with this? Oh, you're smart, man. Up your end. Just... Okay, not your nose. Not your... No, you're not smart anymore. He's not smart anymore. Why are you laughing at me? Oh, gud, vad bra.